Nei, jeg får bare begynne å filme igjen, for det er... Ja, det er så mye at det er helt utrolig. Og de to karene der er det vel, det er et par nordmenn fra... Er det Hønefoss, tror du? Jeg vet ikke om jeg skal kikke til høyre eller venstre, men... Mye for seg gjort. Mye som ikke er ferdig med prosjektet. Kjører med det der. Ferdig med det. Jeg tror jeg må finne ut av om det er noe til salgslapp på noe her. Se den, du. 409. 409, yeah, was nice. Nice. I love 409. These are fast motors. Oh, they're beautiful. I love. If I could afford it, I'd put them on. I have a 55 Chevy, but I would love to have this in there. Oh, it's nice. It's probably stuck. Mer motor enn bil. Yeah, like this.